Du, og så skal jeg gjerne ha litt godt smør, altså. Du kan ta 1 kilo meierismør. Du, skriv det. 1 kilo meierismør. På? Jeg tenkte også å steke opp noen sånne gode svinekoteletter i dag. Vet du, har du lyst på det? Svinekoteletter? Ja. Kan ikke ta indrefilet, da? Ja, da kan du ta det, og så tar du 5 kilo. 5 kilo indre. Ta 6 kilo. Vi hiver det vi ikke bruker, vet du. Ta det lappen, altså. Og så går det da, vet du. Ja. Jeg kom, da. Kom, ja, jeg kom. Jeg bare passer på litt. Ja, nei, da bruker jeg passe på. Kom her, da. Sånn. Kater er godt, for det er kaldt ute. Det er ikke kaldt. Kater er skjerp, kanskje, for deg. Jeg bør ikke skjerp nå, det er jo ikke vinter. Ja, ja, vent litt, da. Du får ikke lov å gå ut uten denne her, altså. Og så kan du ta med det her. Du, jeg skal bare ned i superen. Du kan aldri være forsiktig nok, sånn som forholdene er nå, da, skjønner du. Du bør ikke sikt på meg, da. Du, ja. Og så roter du deg ikke borti nå, nå kommer du rett hjem. Jeg er ikke mat, jeg er en voksen menneske. Nei, men jeg blir så nervøs når ikke du kommer rett hjem, så hører du hva jeg sier. Jeg skal rett i superen, det er ikke noe vasen. Ja. Er det deg? Ja, selvfølgelig er det meg. Hvem venta du? Olavsguttene eller Sølvguttene? Er du i det humøret i dag, da? Ja, for tenk at jeg er det. Er det noe nytt på radioen? Har de sagt noe? Er det noe nytt nå? Ikke en lyd. Ingenting. Nei da, ikke så mye som et pausesignal engang. Jeg går meg så på nervene nå, altså. Det er rare greier. Vi møtte ikke noen nå heller? Niks. Ingen. Det er det som er så rart. Hele byen var akkurat sånn utdødd. Ikke ett menneske. Ikke en levende sjel å se noe sted.